svar. Hvem er du? Meg selv. Av veien? Gå utenom, Per. Den er stor nok, heien. Hvem er du? Meg selv. Kan du si det samme? Jeg kan si hva jeg vil, og mitt sverd kan ramme. Akt deg! Hu hei, nu faller det knusende! Kong Saul slo 100, Peer Gynt slo 1000. Hvem er du? Meg selv. Det dumme svar kan du gjemme. Det gjør ikke saken klar. Hva er du? Den store bøygen. Nå så. Før var gåten svart. Nå tykkes den grå. Av veien, bøyg! Gå utenom, Per. Igjennom! Han falt. Åhå, er det flere? Bøygen, Peer Gynt. En eneste en. Det er bøygen som er sårløs, og bøygen som fikk men. Det er bøygen som er død, og bøygen som lever. Verge er trollsmurt, men jeg har never. Ja, lit på nevene, lit på kroppen. Peer Gynt, så rekker du toppen. Atter og fram, det er like langt. Ut og inn, det er like trangt. Der er han, og der, og rundt om svingen. Best som jeg ute, står jeg midt i ringen. Neven deg! La meg se deg! Hva er du for noget? Bøygen. Ikke dødt, ikke levende, slimet, tåket, ingen skikkelse heller. Det er som å tørne i en dyng av knurrende, halvåkne bjørne. Slå fra deg! Bøygen er ikke gal. Slå! Bøygen slår ikke. Kjemp! Du skal! Den store bøygen vinner uten å kjempe. Var her bare en nisse som kunne meg prikke? Var her bare så meget som et års gammelt troll? Var her bare noen å slåss med? Men det er her ikke. Nå snorker han. Bøyg! Hva godt? Bruk vold! Den store bøygen vinner alltid med lempe. Klør og flengende tenner i kjøtet. Jeg må kjenne en drypp av mitt eget blod. Kong er bøy. Ja, fot for fot. Og det siste måten. Skal du berge meg, jente, så gjør det snart. Vi la han ikke ned for deg ut av bøyet. Spenn boken, kyl han den bent i øyet. Vi har ham! Siste part! Siste part! For dyrt å kjøpe seg livet til, for slik en times tærende spill. Han var for sterk. Der sto kvinner bak ham.